Her er vi nå nede i kjelleren, og ovnen står på en liten forhøyning. Her ser vi en avslutning på puss. Denne ovnen er helt ny, og vi har selv ikke brukt den. Her har vi en puss mot pyntekrans, eller kransen som skal gå på røret. Meningen var jo ikke at man skulle pusse inntil kransen. Det var jo mer at man skulle pusse inntil røret, og så skyve kransen på etterpå. Ja, sånn ser denne ovnen ut. Med sprokken vindu. Ifølge Bladas så må det ha vært noe feil med glasset i ovnen.